Ja, kjempebra. Henrik, siden du skal dirigere førstesatsen på konserten, så kan du overta litt av husen da. Den beste måten å få et forhold til dirigering på er å få prøve å dirigere korpset selv. Her ser vi en hovedkorpsmusikant som får trene seg på å dirigere i korpset han spiller i. Bit.